gruppa. Kom og bli med, kom som du er. Endelig skjer det. Vi er familie, alle så stilige. Store og små, kom igjen og bli med på løpet. Ta deg en tur, hold hender, for alle her er venner. When you fall, get up, oh, oh. And if you fall, get up, ay, oh. Gi meg kalla di, reis deg opp igjen. Bli med på misjonsløp. Sammen er vi nå, waka waka, oh. Sammen om å hjelpe. Bli med på misjonsløp. Den 25. april, da er det misjonsløp. Jeg håper så mange som mulig er med på det.